og en veldig god nyhet i dag. For sannheten er dette. Dette er ikke den du virkelig er. Fra skapelsen av Gud skapte deg ikke som en avhengig. Gud skapte deg ikke med avvisning. Du er ikke en taper. Du er ikke en alkoholiker eller en pervo. Dette er ikke den du egentlig er. Du har blitt feilprogrammert bare. Hei, velkommen til den undervisningen som jeg skal ha for deg i dag. Og i dag så skal jeg begynne å snakke om et tema. Et tema som kanskje ikke du har hørt så mye forkynt, eller så mye snakket om, rundt omkring i menigheter i hvert fall. Men dette er et veldig viktig tema. Og dette temaet handler om dette med avvisning. Og jeg skal snakke om hvordan vi kan oppleve å bli fri denne følelsen av avvisning. Jeg tror at noe av den mest smertefulle et menneske kan oppleve, er følelsen av dette her å ikke være ønsket. Og avvisning kan føles mer smertefullt enn fysiske sår, faktisk. Så jeg tror faktisk det, at avvisning er noe av det mest smertefulle egentlig et menneske kan oppleve, rent psykisk. Så er det kanskje noe av det mest smertefulle vi kan oppleve. Denne serien her, sånn, den kommer til å bli på over noen deler, så følg gjerne med, få med deg gjerne hele denne serien som jeg har om avvisning. Og denne serien om avvisning er også en del av et seminar som jeg har på nettbibelskolen.com, som handler om dette med helbredelse, eller full gjenopprettelse egentlig også, for ånd, sjel og legeme. Helbredelse for ånd, sjel og legeme. Og så få med deg hele denne serien også om helbredelse på nettbibelskolen.com. Men denne undervisningen også vil gå som ukens undervisning på bibelundervisning.com. Så følg med meg også på bibelundervisning.com. Og du kan også følge med meg på Spotify og på Apple sin podcast. Og du finner meg også faktisk på Google Podcast, så det er mulig å finne meg på podcast hvis du skulle ønske det. Og jeg har også en YouTube-kanal, så følg gjerne fri til å abonnere på min YouTube-kanal. Og all denne informasjonen du trenger, den finner du på bibelundervisning.com. Så gå til bibelundervisning.com og finn den undervisningen du trenger der. Også om nettbibelskolen så finner du undervisning eller opplysninger om det der. Så gjør gjerne det. Og også hvis du skulle ønske å støtte både den undervisningen som jeg har og seminaret som jeg har, så følg gjerne fri til å gi en gave på Vips 990-354. Vips 990-354. Og du kan også bruke et kontonummer, og du kan finne det på bibelundervisning.com eller på slutten av denne videoen, så vil jeg også legge med meg med et kontonummer som du kan bruke. Ok, så la oss starte med denne undervisningen som vi har for deg i dag. Og for å være personlig med deg også, så er denne frykten for å bli avvist kanskje en av de tingene, en av de fryktene som jeg kanskje har hatt mest og kjempet mest med opp gjennom livet mitt også. Kanskje spesielt når jeg var i 10-årene, og selv opp til jeg var over 40 år, så opplevde jeg å slite mye med det. I de siste årene så har jeg slitt mindre med det, og spesielt etter at jeg har undervist dette her en del, og også tilegnet meg det jeg kommer til å undervise deg, så har det hjulpet meg ganske mye. Veldig mye. Ikke bare ganske mye, men veldig mye. Jeg kan faktisk ikke si at jeg har slitt veldig mye med avvisning de siste 5-6 årene, så har jeg ikke slitt veldig mye med det. Den følelsen, eller frykten for det også. Noen ganger så har vi kanskje vi ikke opplever det konkret, men noen ganger så har vi rett og slett frykt for det. Frykt for å bli avvist. Og det er på en måte mer og mer avtatt i mitt liv. Og det er mitt vitnesbyrd. Men det var et problem for meg helt frem til jeg var oppe i 40-årene, så var det et problem for meg. Og jeg vet at det er veldig mange nordmenn som sliter, og ikke bare nordmenn, men folk generelt sliter mye med det, men på noen områder så tror jeg faktisk nordmenn sliter litt mer med avvisning, og jeg skal komme inn på hvorfor. Og en av de hvorforene er faktisk dette her med fordømmelse. For fordømmelse er faktisk en form, eller en frykt for avvisning. Så det er mange som sliter med avvisning. Og som sagt, det kan komme ofte i form av fordømmelse, eller en følelse av å ikke strekke til.
Hvis du ofte har en følelse av ikke strekke til, at du har mye fordømmelse, så er det faktisk et tegn på at du også sliter med noe som heter frykt for avvisning. Og det er kanskje ikke det alltid du gjentjener det. Men ofte så kan det komme i form av fordømmelse, eller at man den følelsen av at man ikke strekker til. Og en annen ting også som du kanskje ikke er helt klar over, er at dette med loviskhet, eller religiøsitet, du kan sette forskjellige ord på det, men loviskhet og religiøsitet er bygd på avvisning. Vet du ikke om du var klar over det? Loviskhet, bare for å forklare det, også loviskhet vil si at man prøver å følge loven, det kan du si, ikke bare de 10 bud egentlig, men prøver å følge det gamle testamentet egentlig, handler det egentlig det om. Og en del kristne sier at ja, vi er ikke under nåden, eller vi er ikke under loven, men vi er under nåden. Så vi vet jo det, vi er under nye pakt, og vi er ikke under loven, men under nåden. Men likevel så snakker man om at vi må prøve å elske Gud av hele vårt hjerte, all min kraft, all vår sjel og så videre. Det er en ting som vi av og til sier. Vi snakker om at vi må gi tinden, og hvis det ikke er tinden, så vil forbannelsen komme over deg. Og av og til så vi er ikke under loven, men vi plukker allikevel ting ut fra det gamle testamentet allikevel. Og uten at vi kanskje helt ser det, så legger vi oss under loviskhet eller under loven allikevel. Og loviskhet og religiøsitet vil føre til fordømmelse, og det vil føre til skyldfølelse. Og dette er bygd faktisk på avvisning. Og loviskhet, det vil sette en standard som du bør følge. Og det er nettopp det. Det er mange som tenker på for eksempel bergprekenen i Matteus 5, 6 og 7. Det er mange som ser på bergprekenen som på en måte, det er oppskriften for det kristne livet. Det er sånn vi skal bør leve, det er sånn vi skal leve. Vi må prøve å følge bergprekenen, for Jesus hadde en preken på berget, og han underviste dette her. Så vi må prøve å følge det som Jesus underviste. Og det høres for så vidt ganske bra ut når man snakker om det. Det var Jesus som hadde denne bergprekenen. Men det er mange som tar bergprekenen ut av sin sammenheng. De ser ikke hva som var Jesus sitt poeng. Og det er det som er viktig. Jeg ønsker ikke å kaste ut bergprekenen eller noe sånt, eller si mot Jesus sine ord på noen måte. Faktisk er bergprekenen en av mine favorittprekener til Jesus egentlig. Og jeg skal forklare deg hvorfor. Årsaken til det er at Jesus, han setter på en måte spikeren på hodet og setter fokuset på dette her. Vi kan ikke oppfylle loven på egen hånd. Vi kan ikke oppfylle loven. Det er umulig å holde bergprekenen. Det er hans poeng. Mens, jeg skal ikke gå så veldig inn på bergprekenen her nå i dag, men det er hele Jesus sitt poeng. Og Jesus har et veldig godt poeng. Han vil gjerne frustrere mennesker og si at men dette klarer vi ikke. Yes, det er nettopp det han ønsker å si. Du klarer ikke dette, du trenger meg. Jesus ønsket å peke på at dere trenger meg. Dere trenger en frelser, dere trenger en som kan sette dere frihet fra loven. Fra lovens fordømmelse, fra lovens makt. Fordi loven førte til fordømmelse. Og den satte en standard som vi burde følge, som vi ikke klarte å følge. Og hvis vi ikke følte dem, så ble vi ikke akseptert av Gud. Jesus sier blant annet dette her, veldig konkret. Hvis ikke du tilgir, 100%, slik som Gud har tilgitt, så slik Gud tilgir, så vil ikke Gud tilgi deg. Les det selv i bergprekenen. Jesus sier det svart på hvitt, når det heter Fader vår, så sier han dette her, du må tilgi slik som jeg har tilgitt, eller du må tilgi på samme måte som Gud. Hvis ikke du tilgir, så vil ikke Gud, min Gud, tilgi deg. Det er faktisk Jesus sine ord. Og i mange år så sleit jeg med det som Jesus sa, for jeg visste hva Jesus sa, men jeg visste at jeg ikke klarte å følge det. Og det er det som er poenget. Vi klarer ikke å følge det. Vi klarer ikke å følge det. For det her var loven, og det her er loviskhet. Loviskheten vil sette en standard som vi ikke klarer å følge, og den vil bare frustrere oss. Loven vil bare prøve å frustrere oss. Og denne standarden, den vil gjøre slik at vi føler at vi aldri strekker til. Føler at vi aldri når opp. Jeg vet ikke om du gjennom kristenlivet ditt har opplevd det. At du aldri strekker til. At du har noe mer du bør ha gjort.
Du burde be mer, lese mer I Bibelen, du burde vitne mer, du burde gjøre dette her, du burde være flinkere, du burde stå imot mer, synd mer. Jeg vet ikke om du har følt på det. Følt på den frustrasjonen. Og du vet at den frustrasjonen der sånn, den kommer ifra avvisning. Den kommer faktisk ikke ifra Gud, men den kommer ifra avvisning. For det er nettopp det, når vi ikke klarer å nå opp til den standard, så blir vi avvist. Enten om det til mennesker, det kan også være til mennesker, andre mennesker. At vi ikke klarer å oppnå opp til standard til andre mennesker. Og hvis vi ikke klarer å oppnå opp til den standard som andre mennesker har for oss, så blir vi avvist, så blir vi utstøtt. Og mange har det samme forhold til Gud. At de føler at Gud har en standard. Gud har standarden som helt der oppe. Langt der oppe. Og så prøver vi å nå opp til den standarden. Men vi føler hele tiden at vi kommer så til kort. Vi klarer aldri å nå opp til ditt. Men det var ikke meningen at du skulle nå opp til ditt. Fordi Jesus har kommet ned til oss. Det var derfor Jesus kom ned. Fordi vi ikke klarte å strekke oss opp. Fordi vi ikke klarte å nå opp. Så kom Jesus ned. Det var derfor Jesus kom. Fordi han visste at vi ikke klarte å oppfylle lovens krav. Han visste at vi ikke ville gjøre det. Og det ikke det at Gud ville faktisk avvise oss. Men lovens krav ville avvise oss. Og det var alltid en straff for å bryte loven. Det var en konsekvens for å bryte loven. Og det flere ting jeg kunne sagt om det, men jeg skal ikke gå så mye inn på det, for da kommer jeg litt ut på siden av det jeg egentlig skal si her. Men hvis du for eksempel også har hatt en streng lovisk oppdragelse, der du alltid har opplevd at du ble blitt avvist eller straffet hvis du ikke har gjort som foreldrene dine sa, som din far eller mor sa. De kanskje hadde en høy standard for deg, og du har ikke klart å nå opp til den standarden. Og det har gjort at du har blitt redd for avvisning. Du blir redd for straff, du blir redd for at du blir avvist av dine foreldre, at du ikke får din foreldres kjærlighet, din far eller mors kjærlighet, hvis de ikke nådde opp til de kravene som de satt til deg. Og hvis du har opplevd avvisning, så er det sånn stor sannsynlighet for at du igjen vil enten avvise eller dømme andre igjen. Eller at du selv føler deg ofte avvist eller fordømt. Det ofte skjer en av tingene. Når vi har avvisning, når vi opplever avvisning, så er det enten så vil det føre til en av to ting egentlig ofte. En er at vi vil starte å avvise andre mennesker og fordømme andre mennesker. Vi vil prøve å føle oss litt bedre enn dem for at ikke vi skal føle oss så avvist. Så hvis jeg er litt bedre enn dem i hvert fall, så føler jeg meg ikke så avvist. Eller det kan føre til at vi kan dømme andre. Eller at det rett og slett føler at vi alltid føler oss avvist. Vi føler oss fordømt. Det faktisk kristne, en del kristne I dag som fremdeles tror at vi lever under loven. I hvert fall deler av den. I hvert fall de som vi klarer å plukke ut som på en måte passer bra for oss. De ni bud I hvert fall må vi følge. Det tiende budet handler om å ikke holde dagen, eller det ene budet som vi ikke holder der, eller som holder hviledagen hellig, eller holdes lørdagen hellig. For det egentlig så er det lørdagen som helligdagen, ikke søndagen. Så I hvert fall de ni budene skal vi I hvert fall prøve å klare å holde. Så plukker vi ut på en måte de budene som vi ønsker. Og det ikke snakk om liksom de alle de der andre budene. Vi plukker noen av dem også. Plukker litt av det gamle testamentet. Litt her og litt der. Vi må gi tiden. Vi må gjøre dette her. Men det likevel noen kristne som tror at vi må følge loven. 100%. Det folk som gjør det også. Som tror at vi må holde lørdagen hellig. Men igjen, loven har så høye krav at du vil aldri nå opp til dem. Og de som prøver å nå opp til dem vil enten gjøre det ene, at det blir fordømt, at det konstant føler seg fordømt, eller du går rundt og fordømmer andre som ikke klarer å oppnå på den måten som de gjør det I hvert fall. De vet kanskje innerst inne at de ikke klarer å nå helt nå opp de heller, men de gjør det I hvert fall bedre enn naboen. De klarer I hvert fall å gjøre det bedre enn den kristne borte I gata på en måte. Og det egentlig veldig mye jeg kunne sagt om dette her, om dette med lovisk tankegang, og jeg har en egen undervisning på det. Og jeg har på bibelundervisning så har jeg om dette her, om vi lever under loven eller nåden. Så få med deg den undervisningen der, og kanskje jeg vil I fremtiden også ta opp en del av den på nytt igjen. Så vi vil se, men for det noe som virkelig ligger meg på hjertet dette her.
Men en lovisk tankegang, i hvert fall etter konklusjonen på dette her, en lovisk tankegang er ofte årsaken til at vi føler avvisning. Så det er en ting som vi har vært klar over. Jeg tror at alle tanker som innebærer en eller annen form for avvisning er representert av det mørkets, rike, av djevelens rike. Disse tankene kan enten være en programmering fra mørkets rike, eller de kan komme direkte fra mørkets rike. Det blir direkte sendt der til deg. Eller det kan være programmering. At foreldrene dine har tenkt sånn, og du har, det er på en måte et tankemønster som har vært der. Altså programmeringen, det kan være ting som du har blitt indirekte opplært i, som at du må passe på alltid og bli gjøre andre mennesker, for eksempel, for på den måten unngå avvisning. Og mange av oss har forskjellige måter å unngå avvisning på. Vi har forskjellige mekanismer av og til for å unngå avvisning. Og vi har på en måte kanskje lært opp noen vaner som vi har for å unngå avvisning. Og en ting er veldig ofte dette her, at hvis det er mennesker, eller hvis du også ønsker å helt inn og bligjøre mennesker, at du er redd for at mennesker skal avvise deg på en eller annen måte, eller se ned på deg, eller ikke like deg, og så videre, så kommer det av avvisning. Og det kanskje startet der av en tanke som kommer fra mørkets rike. Og så har du på en måte blitt en programmering, har du blitt programmert mer og mer til å tenke i de banene. At den tanken blir en programmering. Kanskje du hadde en tanke en dag om at den personen liker meg ikke. Og hva må jeg gjøre for at den personen skal like meg? Og kanskje det var bare en enkel tanke, men etter hvert så har det blitt mer og mer, og du tenker det om alle mennesker. Hva har jeg sagt nå? Hva galt har jeg sagt? Kanskje jeg sa noe galt? Kanskje det som jeg sa der, tenk om jeg sa noe som gjør at denne personen ikke liker meg lenger. Hva gjør dette her? Og selvfølgelig, vi kan alle oppleve det innimellom. Oppleve at tanker som det kommer. Og selvfølgelig så hender det at vi sier dumme ting også, eller gjør dumme ting, og av og til så kommer det at vi sier og gjør dumme ting, kommer faktisk ofte av en frykt. Og denne frykten er faktisk den frykten for avvisning ofte. Hvis du er redd for å si noe dumt, for eksempel. Hvis du for eksempel er på en date og du er redd for å si noe dumt, så er det ofte at du sier noe dumt. Det er ofte slik det her. Og det er litt den der følelsen av frykten for avvisning som vi har. Men hvis du er trygge faktisk på hvem vi er, så betyr det ikke så mye. Og selv om vi skulle si noen ting som vi kanskje ikke burde ha sagt, eller noen dumme ting, så betyr det ikke så mye. Og du vet at når jeg fant kona mi, så i begynnelsen så og jeg har vært redd for dette her. Jeg har vært redd for at hvis jeg sier noen ting, så vil det på en måte, ikke sant, hvis det var på en date, eller jeg har ikke vært på så veldig mange date for min kone egentlig, men hvis jeg på en måte ble kjent med en kvinne og så videre, så var jeg hele tiden redd for dette her, om jeg sa noen dumme ting. Men du vet, når jeg faktisk møtte min kone, så var ikke den frykten så sterk. Men allikevel, jeg husker når jeg ser tilbake, og min kone som av og til snakker om det også, så ting som jeg sa eller gjorde når vi først møtte hverandre, så må vi le av og til. Og selv henne, så må vi le av og til. Og fordi vi sa en del dumme ting, egentlig. Men fordi vi var interessert i hverandre, så gjorde det ikke så mye. Og fordi vi kanskje ikke var så redde for avvisning heller, så gjorde det plutselig ikke så mye. Jeg husker at min kone er ikke fra Norge, hun er faktisk fra Myanmar, og når vi traff hverandre, så drev hun og praktiserte litt engelsk. Og hun, vi snakket, når vi traff hverandre, så jeg snakket et språk som heter Shan-språket, som er fra det folkeslaget som min kone er fra. Så jeg kunne dette, jeg har vært misjonær i Nord-Thailand ganske lenge, så jeg kunne dette språket. Så vi kommuniserte mest på dette språket, dette Shan-språket. Men hun prøvde å lære seg litt engelsk også. Og jeg husker at hun, det var egentlig før vi ble sammen, så ringte hun meg en ettermiddag og sa at hun ringte meg og sa dette her: I like you.
Och så jag blev lite som paff med en gång. Det var lite liksom lite raskt att se att I like you på liksom en av de som vi hade nettop haft vårt första på måte, ja, möte på måte. Vi hade inte blivit samman, vi hade bara snackat samman eller på vår första date egentligen hade varit på en på sätt och vis. vi snackat samman dagen kvällen för och vi hade på måte en slags en liten date. Så hon ringte mig då på eftermiddagen där och sa I like you. Och så sa nej, men hon rättade sig upp ganska fort. Han hade en bok för henne. No, I want to like, I would like to know what you do. så, men det första hon sa var liksom I like you. Och när jag snackar om det på så är det ganska morsomt egentligen. Och ja, jag men det är såna ting och av och till så tränger vi inte vara så rädd för att jag menar, hvis du liker en person så ska det mycket till att du på något sätt fullständigt på något sätt avvisar en person hvis du har intresse i den uansett. Så någon gång så har vi kanske den frykten för mycket och den frykten kan ofta ödelägga för oss. Och den frykten har ödelagt för mig i många tillfällen. Det vet jag att han har gjort. Men när jag på något sätt roar mig ner och på något sätt tänker att det är inte så farligt. Jag vet att jag av och till säger ting som jag kanske inte borde sagt. Och så vill jag så av och till att tänka på det idag också, men det gör mig inte så mycket längre. Jag tar mig inte så nära av att jag kanske sa något som jag inte borde säga längre. Jag ligger inte vaken om natten i flera nätter efterpå och tänker på det längre som jag gjorde för en del år tillbaka. Så men tanken kan komma. Och tanken från mörkrets rike kan komma som säger på en måte denna person liker mig inte, eller du är dum, du gör allt detta här, du är stygg. Hvis du bara för en gångs skull kunde göra något riktigt, hvis du hör tanker och stämmer som det, så är de tankarna inte från Guds rike, men de är från mörkrets rike. Någon gång så kan det bli sagt av andra, och vi kan bli programmerat av vad andra säger om oss, och eller vi kan rätt och slett få de tankarna själva också. Och vi kan börja snacka dem ut också. Jag är stygg. Jag betyder ingenting. Jag får aldrig något till. Jag kommer till att vara singel för resten av livet. Det kommer aldrig att ske mig. Jag är hopplös. Jag får det inte till. Alla dessa tankarna kommer ifrån den onda. Det kommer ifrån det jag kallar för fryktens ånd. Och avvisningens ånd kan jag gärna kalla det också. Avvisning och fryktens ånd. Och jag vill bruka uttrycket avvisningens ånd också i denna undervisningen. Det står inte direkt i Bibeln att det finns en avvisningens ånd, men det står för exempel att Gud har gett oss fryktens ånd. Och avvisning och frykt är något som går samman. Och frykt är något som jag ska ta upp helt till slut i denna undervisningsserien som jag har kallat för helbredelse för ånd, själ och legeme, eller Gud önskar det gott för ånd, själ och kropp. Så det ska jag ta upp helt till slut. Men detta här är en delen här som handlar om avvisning, så jag ska snacka om avvisning här. Så jag tror att det finns en andlig verklighet, och jag tror att det är ånder som står bak de gale tankarna och de lögner som vi tror om oss själv. Och också många gånger om andra människor. Vi kan ha lögntankar också, eller tankar som är gale om andra människor också. Och en av de tingene som mörkets rike inte önskar att du ska se är att du är en unik skapning. Att Gud skapte dig med en personlighet som är helt unik. Det är ingen som är akkurat som dig. Och du vet att det är väldigt många människor som inte liker sig själv. De till och med avviser och förakter sig själv. De tror ofta att det man gör, det de gör eller det de säger är vem de verkligen är. Så för de gör de gale tingene, så tänker man att detta är vem jag verkligen är. Eller säger de gale tingene, så tänker de att detta är vem jag verkligen är. Och kanske du är slik som jag var. Jag var en speciell i tenårene. Och i begynnelsen av 20-årene för så vidt också. Så var jag genert. Jag snackade lavt. Jag kunde inte se människor in i ögonen. När jag pratat med dem. Och men det försvann efter vart, och jag lärde mig till att se människan in i ögonen och så vidare, och idag är det något som helst problem för mig. Jag tänker inte över det helt att. Så dessa tingene är inte sån ett stort problem för mig nå längre. Kanske någon gång har jag kunnat snacka lite högre i enkla tillfällen, men
Men efter jag begynt att tänka över det så har jag lärt mig upp till att till att göra något med dessa tingene. Så jag är inte den de tingene som jag var den gången. Jag är inte väldigt genert längre. Jag är inte en person som snackar väldigt lågt längre eller inte ser människor in i ögonen. Så det var slikt det var det jag slet med. Men en del andra människor som sliter med avvisning kan ofta pröva att prata en del. De pratar kanske mycket, kanske mer än det de borde. Och det finns personer som pratar en del likväl, men kanske de överpratar, de pratar väldigt mycket för att få uppmärksamhet. Slik att de kan få andra människors anerkännelse. Och de lever på måte på det, på att få andra människors anerkännelse, att människor ska se att de ser på den personen, han kan prata för sig, han är morsom han. Och de längtar efter det. Och de överdriver det kanske. Eller det kan också vara att du blir ofta sint på dig själv eller faller in i synder som för exempel på det sexuella området, gå på nätet, se på porno för exempel. Eller det kan också vara i andra substanser som alkohol eller till och med narkotika. Och fördi man gör eller har problem med dessa tingene, så är det många som tänker att det är slik jag är. Att jag är på något sätt en generad person. Jag är en person ingen vill lika visst är på något sätt slutat att prata för exempel. Jag är bara en sint person. Eller jag är en person som är avhängig. Jag måste bara gå på nätet på kvällen. Jag måste bara ha den flaska eller jag måste bara ha den alkoholen. Men kan jag fortälla den sanningen? Och en väldigt god nyhet idag. För sanningen är detta. Detta är inte den du verkligen är. För skapelsen av Gud skapade dig inte som en avhängig. Gud skapade dig inte med avvisning. Du är inte en taper. Du är inte en alkoholiker eller en pervo. Detta är inte den du egentligen är. Du har blivit felprogrammerad bara. Det är på något för att ta en på något en liksom sammanligning med en för exempel en PC eller computer eller sånt eller en mobiltelefon för den sakens skull. Så har det kommit in ett virus i det originala programmet. Du bara trenger att finna tillbaka igen till vem du är och riva ner lögner om vem du inte är. För att kunna bli omprogrammerad är det viktigt att gå till ham som originalt har skapat eller programmerat dig. För han vet hur du egentligen har blivit skapt eller programmerad. Han vet hur du bäst kan fungera. Utan att känna har kännskap till han som skapade dig. Vill ha stora problem med att finna tillbaka till originalversionen. Till att finna tillbaka eller reset tillbaka till originalversionen, till den du verkligen är, till det originala operativsystemet, slik det var utan virus. Det är ett stort mirakel som sker när du blir en kristen. Vi blir född på ny, vi blir en ny skapning. Och det är inte på något sätt software eller operativsystemet som på något sätt kommer tillbaka till sin upprinnelige konfiguration eller version. Men vi får också en helt ny, det vi kallar för hardware. Vi får en helt ny maskin. Vi får en helt ny iPad. Du byter ut den gamla med den nya, du får något nytt. Du kan också säga att du har fått en på något sätt ny intelligens på något sätt på den insidan. Genom den helion som är smartare än alla virus och lager antivirusprogram. Och jag vet att det är lite sån märklig samling på en måte, men jag önskar att du ska se det att något nytt har skett med dig. När du blev en kristen, när du fick en ny skapning så skedde det, du blev nytt, alltså allt där blir nytt, snackar Bibeln om. Det är en ny skapning, så det gamla är borta, så allt är blivit nytt och allt är blivit nytt. Du har fått en ny ande på insidan av dig. Och det kan göra att de tingene som du får en ny ande på insidan av dig, men det är förändeles någon tankar som trängs att förnyas. Och den helige ande som bor på insidan av dig vill hjälpa dig till att reprogrammera dina tankar. Slik att du kan börja tänka på en ny måte. Slik att du kan tänka i henhold till den nya skapningen som du har blivit. Så att du finner tillbaka till din rätta identitet och till den nya skapningen som du egentligen är.
Den vil hjelpe deg til å bli omprogrammert, for du har fått en ny kraft til å kunne gjøre dette på innsiden. Den hellige ånd bor nemlig der, i den nye skapningen, og han har kraft til å hjelpe deg til å på en måte skalle av hva som egentlig ikke er deg. Da du ble en kristen, så ble det også, fikk du også en ny identitet. Du var før en synder, men du er nå rettferdig. Før var du død i dine synder, og det vil si at du satt fast i dine synder, dine negative sider, eller din avhengighet og så videre. Du satt fast i dette her. Men nå har du blitt levende, og du har blitt hellig. Og det gjør at du nå kan vinne seier over ham med avhengighet. Du har den nye skapningen som du har fått. Den har ikke lenger tilbøyelighet til å gjøre de gale tingene. Det vil ikke si at du fremdeles ikke kan synde. Men hva skjer når du synder? Det er faktisk noe på innsiden av deg som ikke ønsker å synde lenger. Og du føler det ille om deg selv når du synder. Og det er noen som ser på det som på en måte masse fordømmelse, men det er faktisk ikke det. Du først føler etter at du har gjort en synd, er faktisk den nye skapningen din. For den ønsker ikke å synde. Og så bruker selvfølgelig fienden det og vil ønske å fordømme det, og så videre. Men det du føler med en gang, når du har sett å synde, det er faktisk den nye skapningen. Og jeg kjenner meg igjen i dette her også. Noen ganger vi kan begynne å prate om andre mennesker, for eksempel. Og jeg kjenner meg en gang når andre begynner å prate om andre negativt om andre mennesker, og jeg kanskje til og med noen ganger hiver meg på selv noen ganger. Så kjenner jeg det på innsiden med en gang at dette her er ikke riktig. Dette her er ikke meg. Dette er ikke hvem jeg egentlig er. Og det forandrer meg. Det forandrer meg på innsiden og ut. Det gjør at jeg stopper opp. Og jeg trenger ikke å fordømme meg selv. Hvorfor tenkte jeg dette? Hvorfor begynte jeg å si dette her? Men du kan si at okay, dette her er en programmering fra min gamle skapning. Fra synden, egentlig. Men det er ikke meg. Det er ikke hvem jeg er nå. Jeg har blitt en ny skapning. Og den nye skapningen, den ønsker ikke lenger å synde. Og 1. Johannes faktisk snakker om dette her. Jeg har ikke tid til å gå veldig dypt inn på dette her, for dette, det er ikke mitt tema i dag. Mitt tema er avvisning. Hvis du ikke har blitt en kristen ennå, så er du fremdeles bundet i din synd og dens makt. Men når du blir en ny skapning, døde din gamle skapning, din natur, eller ja, din gamle natur, eller gamle skapning. Bibelen bruker mer skapning. Og den spiller tilbøydighet til å synde. Du fikk en ny natur som ikke kan synde. Og du har nå muligheten til å leve et liv i frihet. Der ikke synden trenger å herske over deg. Jeg sier ikke at du ikke kan falle i synd. Men du trenger ikke å la synden herske over deg lenger. Les Romerne 6. Og du kan fremdeles ha de samme tankene og de samme følelsene som du før hadde, før du ble en kristen. Og du kan selvfølgelig fremdeles velge å følge din gamle programmering, dine gamle tanker, som er kalt kjødet. Du kan fremdeles velge å følge deg, men kjødet er ikke deg. Det er veldig viktig at du vet. Kjødet er ikke deg. Kjødet er en programmering. Fra før du på en måte tok imot Jesus, eller en programmering som denne verden har gitt deg. Det er egentlig hva kjødet er. Eller kjødet også betyr det som er rent fysisk. Dette er kjødet. Det som er rent fysisk er også kalt kjødet. Og noen ganger så har vi tenkt at alt det som er, før du ble en kristen, så tenker vi mange ganger at alt det som er, det er det som vi kan ta, smake og føle på. Det finnes ikke noe mer. Og selv etter å ha blitt kristen, så kan vi begynne å tenke at Gud er ikke med meg i denne situasjonen. Han vil ikke hjelpe meg. Og det er faktisk en kjødelig måte å tenke på. Det er en naturlig måte å tenke på at Gud ikke er med oss. Gud er egentlig ikke interessert i oss, og så videre. Og jeg har ikke tid til å gå der i dag heller. Ja, for jeg trenger å avslutte nå. Og det er mye jeg kunne sagt her, men jeg har en undervisning som jeg har kalt for Dr. Jekyll og Hyde kristen. Så få med deg den undervisningen som jeg har der. På bibelundervisning eller på nettbibelskolen. Så få med deg den undervisningen der. Ok, det var det jeg hadde for deg i dag, og jeg skal fortsette også videre neste gang. Og jeg skal snakke om litt neste gang om hvorfor ser jeg så lite av Guds kraft. Og jeg tror at noen av den frustrasjonen vi kan ha noen ganger, hvorfor ikke ser så mye av Guds kraft,
kan rett og slett være på grunn av den frykten for avvisning, rett og slett. Og jeg skal komme inn på hvorfor det. Så jeg skal få med deg også neste del av denne undervisningen. Så få med deg videre av denne lille serien som jeg har også, som er kalt for avvisning, eller fri fra avvisning. Bli fri fra frykt for avvisning. Og få med deg hele serien. Og i tillegg også få med deg hele seminaret som jeg har om at Gud ønsker at du skal være ved god helse. At Gud ønsker at du skal ha det godt. Både for ånd, sjel og kropp. Så få med deg den undervisningen på nettbibelskolen.com. Ok, og helt til slutt også, hvis du skulle ønske å gi en gave til en tjeneste jeg står i, både på nettet og også her ute som jeg jobber i Nord-Thailand, så føler jeg gjerne fri til å bruke VIPS på 990-354, VIPS 990-354, eller også bruke et kontonummer som du kan finne på skjermen her nå, eller på mine sider, www.bibelundervisning.com. Og så få med deg dette her, få med deg den undervisningen, og få med deg også mer undervisning på bibelundervisning.com og nettbibelskolen.com. Gud velsigne deg.